Mitt navn er Sigrid Marie Wilskog Agnes, og jeg har fått en kommentar. Og personen spurte om jeg hadde en video der jeg snakket om hva jeg studerte. Jeg svarte, ja, jeg har jo mange. Jeg har en hel serie som heter Studentlivet, der jeg viser... Der jeg viser frem studentlivet gjennom mine øyne. Og der snakker jeg om studiet jeg går på, men jeg har ikke faktisk laget en egen video om studiet jeg går på. Så det skal jeg gjøre nå. Hvis du lurer på hva slags bakgrunn jeg har fra videregående og ungdomsskolen, så kommer jeg til å snakke om det til slutt. Jeg vil også bare si at jeg har ikke blitt spurt om å lage denne videoen her av Universitetet i Bergen eller Geofysisk Institutt eller noen ting. Jeg bare gjør det av egen frivillige, så jeg kan si hva enn jeg vil. Først vil jeg bare starte med å si at mitt syn på studiet mitt kan være litt sånn opp og ned i studentliv-vloggene mine. Fordi jeg har et sånt elsk-hat-forhold med det jeg studerer. Noen ganger så elsker jeg det, noen ganger så hater jeg det. Det kommer veldig an på hvordan jeg gjør i fagene og emnene jeg tar. Men sånn overall så synes jeg det er veldig positivt da. Jeg liker det jeg studerer. Og jeg kan ikke sammenligne det med noe annet, fordi jeg har ikke studert noe annet. Men jeg liker det, ok? Jeg liker klima, som er havfysikk. Så, hva studerer jeg egentlig? Jeg går på bachelorprogrammet i klima, atmosfære og havfysikk ved Universitetet i Bergen. Det studieprogrammet her heter originalt meteorologi og oseanografi, men har byttet navn til klima, atmosfære og havfysikk. Innholdet i studieløpet har ikke endret seg etter hva jeg har fått med meg. Det har bare endret navn, fordi det er litt mer relevant med klima, ikke sant? Og hva gjør vi på det studiet her? Jo, vil jeg... Jesus Christ! Og det vi lærer på det studiet her er egentlig hvordan prosesser på jorda fungerer, altså i atmosfæren og havet. Så det jeg feiler med å nevne her er at det betyr matte og fysikk og helvete, ok? Ja, det er jævlig mye matte. Bare sånn at du er forberedt på det, men det er gøy. Det er ikke så vanskelig som det ser ut til på den sliden jeg fant her på Google, men ja, det er matte altså. Studiet jeg går på, og studiene under det matematiske og naturvitenskapelige fakultetet ved Universitetet i Bergen, MatNat, er bygget opp med tre fag hvert halvår. Jeg vet ikke om hele universitetet har det sånn, jeg vet ikke om alle studieprogram har det sånn, men mitt studieprogram har det sånn. Du har tre fag i halvåret som har vært 10 studiepoeng. Så! Og nå går jeg da videre med å snakke om studiet mitt semester for semester, fag for fag, for some reason. Du er interessert, så er den figuren her hentet fra UiB sine nettsider, link i beskrivelsen. Første semester så hadde jeg da MAT 111, som er en fortsettelse av R1 og R2 fra videregående. Offisielt navn er vel egentlig Calculus 1. Der hadde jeg en veldig god og inspirerende foreleser. Det var vanskelig, og man måtte jobbe mye. Ja, det var et OK matfag. Jeg hadde også INF 109, som nå heter INF 100, som da er en introduksjon til programmering med Python. Og det å programmere blir bare mer og mer relevant, så det er jeg veldig glad for at jeg har. Men det faget var gøy, men det var også veldig vanskelig, så jeg sleit litt med faget, men jeg tok det opp da, og så fikk jeg en god karakter, så there's that. Og så hadde vi et introduksjonsfag i klima, atmosfære og havfysikk, som het Geof 100. Og det var veldig gøy, det var veldig geofagaktig, men også vi fikk liksom innsikt i hva man driver med på da. Geofysisk institutt, som er det slottet på Florida i Bergen, hvis du har vært der og sett det. Her var Fridtjof Nansen og Bjerknes og hele Sulamitten var der. Og nå meg! Sigrid Marie Wilskog Agnes, UiB statsmeteorolog. Så får liksom innsikt i liksom atmosfæresystemet, havsystemet, hvordan det henger sammen, litt utregninger, skyer, ja. Veldig interessant fag. Og andre del av første året, andre semester, vår, er helvetessemestret, som det blir kalt, fordi det er jævlig. Her har vi to mattefag og et fysikkfag, ikke noe geofysikk. Og det er egentlig det problemet med det semesteret, fordi det er veldig tungt å komme igjennom nå, fordi du på en måte, du er ikke på geofysen, og du på en måte mister forholdet med det du egentlig studerer. Så mattefaget jeg tok det semesteret er da MAT 112, som har den offisielle titelen Calculus 2. Og så hadde jeg MAT 121, som er lineær algebra, som også er en greien ut fra kalkulus, som var et veldig greit mattefag. Det var ikke så vanskelig, det var egentlig gøy. Problemet er at
utregninger og sånt tar jævlig lang tid, så det på en måte simulerer at det vanskelig, fordi hvis du gjør en liten regnefeil helt øverst, så bare driter alt seg, ikke sant? Ja. Og så hadde jeg fysikk, FYS 111, som da er mekanikk 1. Her var det også litt ymse foreleser, men jeg kom meg gjennom det, det ikke noe vanskelig, det egentlig bare fysikk 1 og fysikk 2, pittelitt nytt. Så det var veldig greit. Andre året, eller tredje semester, høst, så hadde jeg et mattfag som het MAT 212, som er den siste delen av kalkulus, altså funksjoner av flere variabler. Og det faget er et helvete. Altså, det her er my honest opinion. Det her faget her, måtte jeg si trash. Man kan bruke det, det er veldig nyttig fag, spesielt når du studerer geofysikk, men det er gjort jævlig mye vanskeligere enn det trenger å være. Jeg hadde avkryssningseksamen. Det var i hvert fall 40% stryk. Og vet du hvem som ikke strøk? Meg! Og det faget her trenger man også for å ta et annet fag i semester 5. Så det er veldig viktig å ha da. Så hadde jeg Geof 105, som bygger på det introduksjonsfaget Geof 100. Det er litt mer utregninger, termodynamikk. Vi fikk lov til å dra på tokt, altså en båttur en hel dag, og gjøre målinger og skrive oppgave til de målingene, og framføre de for klassen, som var veldig lærerikt og veldig gøy å være med på. Og så det andre fysikkfaget vi har bare to fysikkfag, utenom geofysikk, og fysikk er liksom to separate ting. Så fysikkfag nummer 2, FYS 113, er da mekanikk 2 og termodynamikk. Veldig mye fra fysikk 1 og fysikk 2 igjen, i hvert fall når det kommer til mekanikk. Termodynamikk er litt... Men ja, ok. Fjerde semester, andre semester på andre året, vår. Her hadde jeg et mattefag igjen. Det er veldig mye mattefag. Jeg har totalt 5 mattefag. It's a fucking lot, ok? Det er fælt. Som da er differensialligninger. Og det faget er egentlig ikke så jævlig vanskelig. Det er bare det at jeg har nedprioritert det litt. Det andre faget jeg tok i fjerde semester var intro til dynamikk. Jeg tror det heter atmosfære og havdynamikk. Geof 110 med Helge Drange. Det beste faget jeg har tatt til nå, nå er jo jeg midt eller på starten av et semester, så jeg vet ikke om noen av de fagene jeg tar nå er det beste jeg kommer til å ha på bacheloren min, men det her er i hvert fall nummer 1 til nå. Fordi den foreleseren er den beste foreleseren jeg har hatt ever. Han vet på en måte akkurat hva han skal lære studentene. Han vet akkurat hvordan studentene reagerer til pensum når han underviser, så han vet liksom akkurat hva vi kommer til å slite med, så han på en måte terper på akkurat det. Og det er en egenskap jeg skulle ønske alle forelesere hadde, liksom litt mer innsikt da, i hvordan studentene takler pensum. I dynamikkfaget så får vi en intro til hvordan man kan beskrive fenomener med ligninger og tall da. En vind som blåser, eller et hastighetsskjær, eller OSV. Hvordan det funker i et roterende system sett fra en fiks stjerne. Det høres veldig avansert ut, men det er ikke det, det er dritgøy. Og det tredje faget jeg hadde det semesteret er det beryktede faget X-fil, som alle som tar universitetsutdannelse i Norge må ta. Det er da en introduksjon til filosofi, ofte vinklet inn på fagfeltet du driver med. Det vil si at siden jeg er på matnattfakultetet på UiB, så vil jeg få en litt mer sånn naturvitenskapelig twist på filosofi. Her er det også to forskjellige måter du kan ta eksamen på. Det er eksamensmodellen, der du går i forelesninger og tar eksamen. Der er det 100% stryk. Eller det var i hvert fall det når jeg tok det, så jeg bare, nei. Det er også seminarmodellen, der du har obligatoriske oppmøter, og så må du bestå 2 avkryssningstester, og så skriver du en oppgave. Og det er oppgaven som blir karaktersatt da. Og det var det jeg gjorde, og jeg hadde masse mental breakdown som jeg skrev oppgaven, fordi at jeg bryr meg ikke om filosofi. Whatsoever. Jeg skrev om Platons syn på matematikk, og det var fælt. Som bringer meg til 5. semester, det semesteret som var før jul nå, siste året på bachelor. Der hadde jeg et valgemne, og der kunne jeg enten velge mellom en fortsettelse på den dynamikken jeg nettopp snakket om, som heter Geof 213, eller kjemisk oseanografi, Geof 236. Og jeg er ikke så interessert i kjemisk oseanografi, selv om det også er spennende.
så jeg valgte dynamikk. Jeg hadde veldig store forhåpninger til det faget, siden jeg likte dynamikk i GEOF 110 så godt. Men GEOF 213 er... Men egentlig veldig interessant fag det var. Skjønner bare ikke hvorfor jeg sliter. Så hadde vi dataanalyse, GEOF 210, der man lærer hvordan man analyserer data innenfor vårt fagfelt, altså meteorologi, oceanografi og klima. Et greit fag. Det var ikke veldig vanskelig, det var ikke veldig enkelt. Det var et helt ok fag. Og så hadde jeg et fag som heter fysisk klimatologi, GEOF 212. Og det var veldig morsomt. Det var liksom tilbake til geofagen. Det var liksom ikke veldig mye regning, men det var regning. Det var ikke veldig mye regning. Og liksom når jeg sier regning, så mener jeg ikke sånn 2 pluss 2, liksom. Det var enkel regning. Litt som i geofag 2 i det faget her. Når jeg mener regning, så mener jeg sånn dynamikk der formelen er så lang, og så må du korte ned og det. Det var enkel regning, det var liksom puggestoff, det er liksom faktisk forstå klimasystemet og klimamodeller. Jeg elsker det faget, jeg skal komme til det faget, fordi jeg fikk en C, jeg vil ha A. Not gonna promise an A though, but... Og det bringer meg til det siste semesteret som jeg er inne i nå. Og i det semesteret her så er det et praktisk fag som heter praktisk meteorologi og oceanografi, GEOF 232. Jeg har ikke tatt faget enda, men jeg har startet på faget. Og det man skal gjøre i faget her er å lære hvordan å ta gode målinger. Ta målinger, vi skal på tokt, altså båttur igjen, i en uke eller en halv uke. Ta målinger, analysere data. Skrive rapport, presentere, og så er det et godkjent, ikke godkjent fag. Så det er det eneste fag jeg har på bacheloren min som jeg ikke får karakter i, men bare bestått, ikke bestått. Og så skal jeg ta numerisk modellering, som jeg trodde var en fortsettelse på dataanalyse, men apparently er det ikke det. Det er da GEOFO 11. Det virker greit, god foreleser, all is well. Har ikke kommet så langt i det faget her nå, så jeg kan ikke si så veldig mye om det. Og så er det et valgemne igjen. Jeg vet ikke hvorfor de har satt opp et valgemne her, fordi det er bare et fag man basically kan velge, så jeg... Det er valgemne. Jeg har valgt fysisk meteorologi, og det tror jeg er litt mer sånn stråling og cloud physics. I like it. Dette er da første fag jeg har muntlig eksamen i min universitetsutdannelse. Så I'm fucking nervous, og jeg hadde første forelesning i dag. Så ja, hvorfor studerer jeg klimatens bare havfysikk? Jo, jeg bestemte meg da jeg var sånn 12-13 år for å bli meteorolog. Hvorfor? Jo, jeg hadde hatt lyst til å bli veterinær lenger, så fant jeg ut at blod ikke er helt min ting. Og så tenkte jeg, jeg kan bli dataingeniør, for jeg var med på et pilotprosjekt der de norske skolene testet ut OneNote som et læringsverktøy. Tenkte jeg skal bli dataingeniør. Men så ble jeg hekta på Big Bang Theory, den serien i nå, fordi jeg er en stor nerd. Jeg ble hekta på den serien da jeg var sånn 12-13 år. Jeg hadde sykt lyst til å bli fysiker, som alle gutta i serien utenom Howard Wolowitz er. Og så tenkte jeg, ja, fysikk, ja, jeg liker naturfag og matte. Det er jo, det synes jeg er gøy da. Da mamma og noen, ja, de som melder været på NRK, meteorologene, de er jo, de er fysikere. Jeg bare, ja, kanskje det, og så gjorde jeg litt research. Og satt opp hele utdanningsplanen min, der og da, i 8. klasse. Jeg visste at jeg skulle søke på meteorologi og oceanografi i Bergen, og jeg skulle gå her til jeg fikk mastergraden min og kunne bli meteorolog. Og jeg hadde jo også arbeidsuke på Meteorologisk institutt i 10. klasse. Der alle skulle jobbe et sted en uke. De fleste jobbet på bensinstasjonen eller Kiwi. Jeg jobbet på Meteorologisk institutt i Oslo, selv om jeg bodde på Hvaler. Her fikk jeg prøve meg i forskjellige avdelinger på Meteorologisk institutt. Folk som forsket, eller folk som hentet data, IT-avdelinger og også statsmeteorolog oppe på værsalen der, og melde vær på radio jeg har vært med på, og melde vær på TV jeg har vært med på, og det var sykt kult, og det ga meg en smarte. Da jeg begynte på videregående, så hadde jeg lyst til å gå på en linje som heter Science på Greåker VGS. Den linjen har veldig høyt snitt, og jeg hadde ikke så høyt snitt. Jeg hadde ikke 60 snitt, jeg kom ikke inn der. Så da var alternativet å gå på vanlig studiespes på Fredrik Nahn videregående. Så jeg søkte meg inn der, og jeg kom inn og så fikk jeg et brev i posten før jeg begynte om at Fredrik Nahn skulle sette opp sin egen forskerlinje, som skulle hete Miljøforsk. Og jeg tenkte, det er jo jævlig kult, jeg skriver søknad og kom i den klassen. Jeg er ikke veldig ekspert på hvordan science-linja egentlig fungerer,
Men etter det jeg har forstått, i hvert fall det kullet jeg hadde blitt en del av, tok vanlig løp i første klasse, bortsett fra at de hadde teknologi- og forskningslære X og entreprenørskap X. Problemet med sånn X-fag på videregående er at det er et halvt fag, så du bruker halvparten så mye tid på det i uka som et vanlig valgfag på videregående. Og så får du ikke noe tilleggspoeng, sånn realfagspoeng. Så hvis du tar teknologi- og forskningslære, som er et realfag, så får du ikke realfagspoeng av å ta X-emnet da. Men jeg begynte på miljøforsk, og der hadde vi et helt vanlig løp, studiespesialløp, bare i første klasse så hadde vi ett ekstra fag, og det var teknologi- og forskningslære 1. Jeg hadde også tysk 2 og en T-matte. I VG 2 så fortsatte hele klassen med teknologi- og forskningslære 2 og fysikk 1. Og vi kunne velge et valgfag. De fleste valgte kjemi 1, men jeg skulle jo bli meteorolog. Og hvilket fag på videregående får du en liten smak av meteorologi? Jo, geofag 1, og det var dritgøy. Og i VG 3 så fortsatte jeg med R2, fysikk 2 og geofag 2. Så på slutten av videregående så hadde jeg da 4 fordypninger og en drøss med realfagspoeng, selv om jeg bare får 4, men jeg tror jeg har 5 eller 5,5 eller et eller annet. Sånn, jeg husker ikke. Jeg har mer enn 4, men det er bare lov å ha 4. Så snittet blir litt høyere, ikke sant? Jeg vet ikke hvor mange fordypninger en vanlig videregående elev må ha, men jeg tror det er 2 eller 3. Don't go me. Ja, jeg gidder ikke å sette meg lenger, liksom. I'm out. Så søkte jeg meg inn på meteorologi i Bergen. Og jeg begynte, og jeg har vært her ever since. Så, ja. Så, hvor skal jeg i fremtiden? Jeg har mange muligheter. Jeg kan ta master i Bergen. Om jeg skal ta master i Bergen, så må jeg ta en postbachelor, fordi snittet mitt på de 110 studiepoengene som tels opp mot en master er ikke C, og det må være C. Så jeg kommer ikke inn i Bergen, så da må jeg ta en postbachelor på et halvt år eller et helt år for å komme inn. Og det er normalt. Det er veldig få som går rett fra bachelor til master innenfor mitt fagfelt da. Eller kan jeg ta master i Oslo, der kommer jeg inn uten postbachelor. Master i utlandet. Så hvor havner jeg? Jeg vet ikke. Og det er det som skremmer meg veldig mye, fordi jeg har hatt en klar plan for hva jeg vil og hva jeg skal siden jeg var 12 år. Og det var å ta bachelor i meteorologi her i Bergen, og så fortsette på master, og så bli statsmeteorolog. Og nå er det litt endringer i planene, fordi hvis jeg skal klare det innenfor ordinær tid, så må jeg bytte universitet. Jeg har også fått en krypende lyst til å bli Bondi lifeguard. Jeg kommer sikkert til å se tilbake på det her og tenke, fy faen, sikkert det er så jævlig tett. Jeg kan ikke si han skal bli Bondi lifeguard, liksom. Men jeg har begynt å trene. Jeg har sett alle sesongene av Bondi Rescue. Jeg skal bli Bondi lifeguard. Altså, så det er det jeg studerer da.